Nå skal vi gå gjennom noen av spillene fra turneringen i dag. Og jeg sitter øst, og jeg har jo 16 honnørpoeng, og fordelingen er 4-4-2-3. Det passer perfekt til åpning i en gang, som vi 15-17 balanserte. Nå makker åpnet i en gang, og vi ser at vi har 9 honnørpoeng. Så vi er litt usikre på om vi skal i utgang, eller om vi skal stoppe i delkontrakt. Og vi kan derfor invitere til utgang. Men når vi er sterke nok til å invitere til utgang, så har vi mulighet til å prøve å finne ut av om vi har tilpass i major. Altså om vi har minst 8 kort i hjerter eller spar til sammen. Og siden vi har 4 kort hjerter, så kan vi spørre om makker har 4 kort major hun også. Vi melder 2 kløver stamen. Ja, makker spør jo om jeg har 4 kort major, og det har jeg jo i bøtte og spann. Når jeg har begge major, altså både hjerter og spar, så gjør jeg som med åpningsmeldingen at jeg melder først den laveste av de 2 hjerter. Nå hadde jo makker 4 kort hjerter til oss. Det passer jo fint for oss, men vi er fortsatt litt usikre på om vi skal spille utgang eller om vi skal stoppe i delkontrakt. Så vi inviterer til utgang, vi vil si 3 hjerter, og spør makker, har du maksimum eller minimum? Jeg makker invitert til utgang, og jeg har jo 16 honnørpoeng som er midt i rangen for hva jeg kan ha. Men så har jeg jo også et trumfpoeng som jeg kan telle for dobbeltagen i ruter, som kommer opp i 17 honnør trumfpoeng. Og det er nok til at vi tar sjansen på å melde utgang, for bonusen er jo så stor hvis vi greier 4 hjerter. Ja, og så nå kommer utspillet av ruter dam, som jeg antar er toppen av sekvens. Jeg begynner med å telle sikre stikk. Jeg har ingen sikre stikk i kløver. Jeg har 1 sikkert stikk i ruter. Og bare 1 sikkert stikk i spar. Men sparfargen ser vi at der mangler vi jo kun kongen fra S og ned til 7. Sånn at der er jo muligheten for å godspille flere stikk i den fargen, og i hjertet så har jeg bare 3 sikre stikk. Sånn, her må det jobbes litt med bare 5 sikre stikk, men sparfargen gir jo et potensial, og i kløvfargen er det jo også muligheter for å godspille et stikk. Det er ikke sånn spesiell grunn til å la være å stikke med ruter S, så jeg begynner med å stikke med ruter S. Og ettersom jeg har tenkt å gå på sparfargen etter hvert, så har jeg jo ikke lyst til det at de skal ta og trumf vinnerne mine i spar etter hvert, så vi begynner å ta ut trumfen. Vi har 8 trumf til sammen, og det betyr at motparten har 5. Og nå har 2 av de 5 gått, og det betyr at de har 3 igjen. Jeg tar det runde til. Og vi ser at trumfene til motparten satt fordelt 3-2. Så nå når jeg spiller den tredje runden hjerte, så skal motparten være tom for trumf. Så vil jeg prøve med på en sparfinesse. Nå har det jo gått veldig fint til nå. Nå har jeg fått 4 stikk. Jeg kommer til å få for de 2 trumfene mine separat. Altså det vil si at jeg kan få trumfer med dem på begge hendene. Sånn er vi oppe i 6 stikk. Og hvis sparfinessen går nå, så får jeg 4 stikk i den fargen, så da er jeg jo oppe i 10. Så nå ser det fint ut for kontrakten. Jeg begynner med sparknekt, sånn at hvis at Nord har sparkonge som sparfinessen går, så kan jeg gjenta finessen etterpå med å spille spartid. Det er jo bare halvparten av gangen at finesse går, men kontrakten skal være trygg likevel. Den får jeg trumfa, og så ser vi det at jeg kan få saka en kløver i bordet på sparen.
Og nå gjenstår bare å presse ut kløver S. Så har jeg fått de 10 stikkene som jeg har sagt at vi skulle ta.